Det er en ord som vi har i vokabulæret vårt, både mammaer og pappaer og barn, og alle har de ordene. Men, jeg vet ikke med dig, men jeg alt for dårlig til at bruge de. Og det er ordene ja tak. Hvor ofte bruger du ordet ja tak? Vi kunne kanskje gjort oss en liten bjørnetjeneste ved å begynne å bruke de litt oftere. For det er så utrolig mange som vil dig godt, som har lyst til å hjelpe dig, så du kan få en bedre hverdag. Men så finner du unnskyldningene og de gode grunnene for at hvorfor du skal klare det selv. Hvorfor du ikke skal få hjelp. For ja, det handler om hjelp. Ordet ja takk bruker vi alt for sjeldent. Har du tenkt over alle de menneskene som står rundt dig og spør om de skal hjelpe dig, som har spørt dig mange ganger, men gang på gang på gang har vi sagt nei takk, det går fint. Jeg så guilty selv. Jeg brukte så mange ganger. Nei, det går fint, fordi at jeg ikke vil være til bry. Men helt ærlig, jeg elsker å kunne hjelpe alle andre. Jeg vil virkelig hjelpe alle andre. Jeg har lyst til å være den som baker den kaka, som henter de barna, som følger, som ordner, som styrer, som vanner, som gir kunnskap. Det er mange måter for tjenester. Og jeg helt sikker på at du har veldig mange rundt deg som har lyst til å hjelpe deg. Hva har du tenkt over? Den gode unnskyldningen for hvorfor vi ikke tar vare på kroppen vår, hvorfor vi ikke får gjort de ulike tingene, er for eksempel tid. Og så er det så mange som sitter rundt oss og lurer på om de kan få hjelpe oss, og dermed gi oss tid. Gi deg tid til å trene, gi meg tid til å kunne dele min kunnskap med deg. Hvor mange har ikke spurt deg om de skal ta barna? Om den kan ta følge. Jeg vet at du er en av de som spør og tilbyr deg om hjelpe. Hvor ofte tar du tilbake? Ja takk. Begynn å si ordet ja takk. Ikke vær den der superwoman som skal klare allting selv. For du kan få tid ved at du sier ja takk til at andre får hjelpe deg. Du kan få den kunnskapen du trenger til å få gjort det du trenger i ditt liv for å ta vare på kroppen din ved å si ja takk. Jeg helt sikker på at ikke du har fått alle de tipsene som jeg sitter inne med, og at du har takket ja for å få enda mer. Du har bare sagt ja, men jeg har ikke tid akkurat nå, skulle jeg burde kunne, i stedet for bare å si de to enkle ordene ja. Tenk at du også gir en tjeneste ved å la andre hjelpe deg. Hvor godt føles det ikke å få lov til å hjelpe andre? Vanvittig godt, spør du meg. Det er godt å hjelpe. Og det er la andre få ha den tjenesten. La andre få kjenne på den følelsen av at de får lov til å hjelpe deg. At det ikke alltid er du som skal stå berett for dem, men at du aldri skal få noen ting tilbake. For helt ærlig, med hånda på hjertet, jeg vet, jeg gjør også denne feilen. Jeg vil også være sånn, jeg klarer selv, jeg ordner selv, du trenger ikke hjelp meg. Og nei, jeg trenger ikke hjelp, for jeg klarer det aller meste selv. Men fy søren, så mye lettere hadde det vært hvis jeg hadde latt noen få hjelpe meg. Hvis ikke det var jeg som skulle male alt, det var ikke jeg som skulle vaske alle tøyet, jeg skulle ikke handle, jeg skulle ikke lage all maten, jeg skulle ikke hente, bringe. Fordi at jeg ikke skal være til bry for noen andre. Så ved å si ja takk, så hadde jeg fått dobbelt så stort øyn. Så hadde vi fått de 48 timene som vi alle ønsker. Men folk har kanskje sluttet å spørre. Sluttet å tilby seg å hjelpe deg. Fordi at du har sagt nei takk så mange ganger. Så de første gangene så må du kanskje spørre. Og vet du hva? Mannen min, han skal helst ikke spørre om du skal ikke gå og ta deg en treningstur da. Du skal ikke, har ikke lyst til å gå ut og gå en tur alene. Spør han på feil tidspunkt, blir ikke tatt imot veldig positivt. Mener du at jeg er sint? Mener du at jeg bør trene? Ikke sant?
Kjenner du deg igjen? Jeg tror ikke jeg alene. Men hvis jeg spør, kan jeg godt gå en tur med henne? Kan jeg ta meg en treningstur? Så får jeg alltid ja. Og det bare min jobb å si takk. For han har allerede sagt ja-ordet for meg. Så husk det her, når du tenker at du ikke har tid, når du tenker at du ikke vet helt hvordan du skal ta vare på kroppen din, du har ikke tid til å ta vare på kroppen din, det finnes så mange gode unnskyldninger for hvorfor ikke du skal gjøre det. Du vet ikke hvordan du skal gjøre det, du får ikke effekt ut av den treningen du legger inn, du har ikke tid, du har ikke energi. Så si ja takk da, til de som vil hjelpe deg. Til de som vil gi deg tid, de som vil gi deg kunnskapen du trenger for å gjøre den treningen, til de som vil gi deg de tipsene på hvordan du kan få energien til å gjøre det. Ansvaret hos oss. Det hos meg, og det hos deg. Jeg må si ja takk, og det må du også gjøre. Ja takk til at barna blir fulgt av noen andre til treningene. Du trenger ikke å være der alltid. Jeg er helt sikker på at barna dine setter pris på at du setter deg selv først innimellom. Du vil jo ikke at barna dine skal gjøre allting selv. Du vil jo ikke at barnet ditt skal lære å nedprioritere seg selv, vil du det? Jeg vil i alle fall at mitt barn skal lære seg å be om hjelp når de trenger hjelp. Og derfor, ja takk. Så be om tid, be om hjelp, be om råd. Og alt du trenger å gjøre er å si ja takk, tusen takk.